Hva i all verden mener du med å skremme en stakkars menneskeskjære sånn som det der? Det var lumpet dørt. Hvem du og hva vil du? Jeg kommer for å hente. Tida di er omme. Hent meg som at jeg dør, liksom. Vet du hva? Det kan du ikke. Jeg har brukt de siste 10 årene mine på å basically ikke le med å skrolle med sosiale medier. Du kan ikke ta livet av noen som ikke har levd. Beklager, men utløpstida er lik for alle sammen. Ja, greit. Det der var definitivt det verste marerittet jeg har hatt i søvnig tilstand på veldig, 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 veldig lenge. Og det der er definitivt det verste marerittet jeg har hatt i våken tilstand noensinne. Hei, gorgeous, og velkommen til Skrekkens Senter. I dag så skal jeg nok en gang blottlegge meg for det store, vide, åpne internett ved å fortelle dere om seks frykter jeg går rundt og bærer på i livet. Og det at jeg nå nok en gang skal blottlegge meg for dere, er selv bittelitt skummelt, men ikke i nærheten av så skummelt som de seks tingene jeg skal dele med dere nå. Den aller første tingen på lista mi er vepsen. Du vet den der bittelille nåla med vinga, som lager sånn lyder, og som kan stikke det når du minst venter det. Heldigvis så har den der alarmfunksjonen at man stort sett hører den ganske godt. Jeg tror ikke det er så farlig for meg å bli stukket av veps, men per dags dato så vet ikke jeg om jeg er en av de veldig få i verden som er allergisk. Ironisk nok så er det å bli stukket av en veps like farlig for oss som er allergisk, måtte være allergisk, og nå tar jeg automatisk til å se oss og peke på meg selv, akkurat som jeg på en måte nå har tatt sørge på forskudd. Ja, det å bli stokket av en veps i Norge er omtrent eller like farlig som å bli stokket av en kjæledyrs tarantella. For det aller, aller fleste vil det bare være litt ubehagelig, men det er det. Men er man først allergisk, og det er det jeg altså ikke vet om jeg er, så kan man i verste fall dø på bare noen få minutter. Og for å si det sånn, jeg har vært redd for veps hele livet. Men etter at en viss Solstad-karakter, Storm, død av et vepsestikk, så har ikke min vepsefobi, vepseangst, respekt for veps blitt bedre, for å si det sånn. Nummer to på lista mi, der står det katt. Jeg er ikke redd katta. Jo. Det er katter flest jeg er redd for det er de fleste katterne jeg ikke kjenner. Det er ytterst få katter i verden jeg vet om. De er stort sett ikke så veldig redd. Men det er spesielt de katterne som befinner seg utendørs, og som plutselig kan bare dukke opp mellom føttene mine. Ok. Jeg er veldig sensitiv for ting generelt som bare dukker opp. Det gjelder mennesker også. Jeg er veldig min egen verden. Og så plutselig er det et dyr der, eller et menneske der, og katter er spesielt sånne dyr som plutselig bare er mellom bena dine, eller sånn. Ja. Og da skvett jeg til, og så har jeg sett samtlige videoer på TikTok med katter som på en måte ypper ganske greit mot andre katter, hunder, og en del mennesker faktisk. Og så er katter veldig glad. Noen katter liker veldig godt å følge etter folk. Eller det er eierne sine, eller randoms. Og da blir jeg på heronid. Hva vil du med meg? Mest sannsynlig så er det bare en helt uskyldig, søt kattepuss som bare vil kos. Men man vet aldri. Og på punkt nummer 3 har jeg skrevet opp frykten for å bli straffet for noe som noen andre har gjort. Gjerne noen som vil gjerne ligne litt på meg selv. For en del år tilbake så var det en tv-serie som heter Heroes. Der er det en skuespiller som jeg har fått hørt flere ganger, ligner litt på meg. Han heter Zachary Quinto. Og hvis han av en eller annen grunn skulle gjøre noe så forferdelig kjempekontroversielt, så forferdelig grusomt at folk skulle få lyst til å liksom ta noen dager, eller ta noen natta, så håper jeg at folk klarer å skille han akkurat på millimeteren fra meg.
for let's bli real. Det skjer innimellom at andre mennesker i livsfare fordi at andre mennesker har fått andre mennesker etter seg. Da Vladimir Putin invadert Ukraina, eller da Vladimir Russland invadert Ukraina i vår, så var dobbeltgjengeren til Volodymyr Zelensky, altså den ukrainske presidenten, i livsfare. Det som litt fun i den tragedien hvem var det som, etter det jeg ble fortalt, hjalp dobbeltgjengeren til Volodymyr Zelensky ut av faresonen? Jo, det var dobbeltgjengeren til Kim Jong-un og Vladimir Putin. På punkt nummer 4 har oss litt ironisk redde mennesker. Redde mennesker å bli noe av det skummeleste som finnes. Når man redd, så har man ikke alltid evnen til å tenke veldig rasjonelt. Frykt går fort over til hat, og hat går over til tragedie. Før i tiden så var det slettes ikke unormalt at redde mennesker gikk i flokk med høygafler og fakler og brant folk de på en måte følte seg litt trua av, fordi at de kanskje hadde en litt skjev nese, kuppelrygg og en annen hudfarge. Levende. Og det ikke så veldig langt unna det redde folk gjerne gjør i dag heller. For i dag går redde mennesker for eksempel sammen i kommentarfeltet på VG og Dagbladet og gosser seg over flyktninger som nå blir det her veldig, veldig mørkt og dystert. Men redde mennesker, når jeg nå skal blottlegge punkt nummer 5, så blir jeg på mitt aller mest personlige for den videoen her. For jeg har opp igjennom mine leveår støtt fra meg samtlige venner. Jeg har mistet så mange venner av forskjellige årsaker. Ikke bare det at jeg ikke har klart å forstå meg på sosiale spilleregler og på en måte ikke vært i stand til å filtrere ut det jeg sier før det sagt, men veldig mye på grunn av det også. Og i dag så jeg heldigvis på et stadium i livet hvor jeg har veldig bra venner som jeg ikke tror på en måte. Altså, jeg tror de folka jeg har i livet mitt nå tåler en del, men siden jeg har brent meg så mange ganger på vennskap som jeg trodde skulle være i hvert fall noe lengre enn det de gjorde, så hender det at jeg ligger og har en tendens til på en måte overanalysere litt ekstra hva jeg akkurat har sagt når jeg akkurat har på en måte hatt et sosialt event. Og jeg tror nok at dette en av de største byrdene, årsakene til at jeg har utviklet en sosial angst de siste årene. På det aller siste punktet, altså nummer 6, der har jeg også lyder. Og nei, jeg ikke redd for lyder, sånn sett. Men jeg har som sagt Asperger, ergo jeg på autismespektret. Og folk som på autismespektret stort sett veldig sensitive for lyder, lukter og lys. Og spesielt lyder har jeg ganske store utfordringer med å på en måte skille ut som bakgrunnsstøy. Det blir fort det eneste fokuset hvis det da på en måte en kran som drypper. Det er bare så vidt jeg hører det. Eller jeg hører det veldig godt. Det har ikke nødvendigvis så mye å si i den grad at det blir fort det eneste fokuset mitt. Fordi at igjen, jeg har problemer med å skille ut bakgrunnsstøy som bakgrunnsstøy. Og da kan det fort bli veldig amper, irritabel, sint. Ja, heldigvis så bor jeg nå et sted hvor det ikke har vært et problem, i hvert fall ikke i nærheten av like ofte eller intenst sånn som der jeg bodd før. Men den ting jeg på en måte kan tenke litt på. Heldigvis så naboene mine nå veldig, veldig bra, men jeg redd for at de skal flytte, sånn at jeg får nye naboer som ikke like rolig av seg. Men jeg også redd for lyder på en annen måte, for lyder kan ha en hypnotisk effekt. Jeg litt redd for at Stortinget, politikere eller terrorister for seg selv skal finne opp en lyd som hypnotiserer større deler av menneskeheten til å gjøre et eller annet som jeg ikke har lyst til å gjøre. Og for alt oss vet, så kan det hende at det allerede pågår. Det kan hende at jeg en av dem som hypnotisert
til å lage den videoen her. Eller til å liksom... Ja, ikke sant? Det ganske mye i verden, i livet, å være redd for. Det var de seks tingene jeg skulle fortelle dere om nå. Det noen ting jeg mer redd for, som plager meg mer enn de seks tingene jeg har nå tatt opp. Men det av forskjellige årsaker så har jeg valgt å ikke fortelle dere om dem akkurat nå, fordi at jeg redd for at det skal bli brukt mot meg. Det teppet, det der hvis fortsatt, men det heldigvis dua. Og det betyr kanskje at du likte videoen akkurat såpass bra at du nå har lyst til å legge en like. I hvert fall så har jeg nå blitt veldig glad hvis du har lyst til å gjøre det. Og hvis du, hvis du har lyst til å legge en kommentar på altså, hva du redd for, eller hva altså, synes du det er helt teit som redd for de tingene som jeg redd for. F you i så fall. Og helt til slutt. Hvis du ikke abonnerer på kanalen min, så hadde jeg blitt skremmende glad, faktisk. Hvis du har lyst til å bli en del av min sekt. To ord igjen gjenstår. Stay gorgeous!